at de forsøker å spare de unge mennene, og det mer generasjon X som dør, de som allerede har fått barn eller ikke fått barn, men dette er jo land som både Russland og Ukraina hadde veldig dårlige, eller store demografiske utfordringer før denne konflikten, og det litt sånn interessant å se at dette er noen ting som rammer hele Vesten, og ikke minst Norge. Norge har i løpet av de siste to årene gått i veggen demografisk, altså vi hadde for to år siden så hadde vi 1,6 barn per kvinne. Ja. Det har falt nå til 1,4, så nå er vi nede i gresk territorium. Det er helt sykt. Det er helt forferdelig, og det er noe som makrotallet, hele Europa, 1,5. Norge ligger nå under gjennomsnittet, og det betyr at når vi kommer så lavt, så vil befolkningen begynne å falle dramatisk på grunn av at det er for få kvinner i befolkningen som kan få barn. Og det er jo en kjempeutfordring for Norge. Og det er sånn, det er liksom, Norge, en stund så var det sånn at vi er nummer en på Press Freedom Index, vi er nummer en på HDMI Index, vi er nummer en på World Happiness Index, mens jeg så et sånt tall som virkelig sånn uroet meg, og det var at det var en sånn gründerindeks der, som kjøres ut av OECD, der ikke noe land i den industrialiserte verden har et større fall i antall nyetableringer enn det Norge har i løpet av de siste to årene. Og det de peker på er liksom to ting. En er at det er regulatorisk press, altså at det er så mye regler som oppfylles at det gjør at folk ikke starter butikk. Og det andre er at det er veldig lite kapital som til å vokse selskaper, så hvis du har en god idé og du er i gang, Wolfgang V, liksom, at du, i USA så ville garantert en eller annen tjommer banka på døra og si, jeg har 100 millioner kroner, la oss gjøre dette her i stor skala, hva trenger du? Mens det skjer jo ikke i Norge, eller kanskje det har skjedd. Så seed capital, som det kalles, det finnes det lite av i Norge, og det er nok også et resultat av Schweiz-paradoxet, altså at mye av de folka som investerte i sånn har dratt sin vei. Pass på det. Og det er jo sånn, det ser litt sånn dårlig ut for Norge nå. Norske kroner er det svakeste den har vært siden 1970. Det er også en, selvfølgelig så er det, har det mest å gjøre med at den norske renta har vært høyere enn den europeiske renta. Men det er også sånn at du ser en sånn diversifying trend der ganske mye aksjekapital forlater USA og investeres i Europa, så det går ganske bra med ganske mange europeiske aksjemarkeder, men ikke i Norge. Og det er litt sånn urovekkende at en del av den norske seiersoppskriften synes å ikke være der lenger. Og det synes å være at en del av utfordringen faktisk er politisk, altså. At de som styrer oss ikke har vært våkne for hvordan de store trendene i verden påvirker Norge. Og det er liksom alltid så er det take your pick, liksom. Hvorfor får ikke kvinner barn? Hvorfor er krona så lav? Det er en myriade av forklaringer du kan velge, men fakta er at vi har en kjempestor demografisk utfordring, som er den største noensinne, så aldri har befolkningsveksten vært så lav i Norge. Og krona har ikke vært lavere siden 1970-tallet. Vi har et enormt fall i nyetableringer. Det går ikke så veldig bra i norsk økonomi. Og det er vel noen ting vi har til felles med mange europeiske land. Så liksom 2024 ser ut til å bli et ganske mørkt år. Og det er jo før vi begynner å snakke om den forferdelige krigen som synes å nå sitt crescendo i denne sommeren i 2024. Men det er sånn, det er nesten bare på en måte, skal vi si, folk flest da, merker dette mørke året 2024 på sånn direkte, og det er jo, ting virker som å gå greit, bare sånn toget, ustabilt som alltid, men det er ting er litt dyrere, altså det er sånn, eller ganske mye dyrere, det er jo høyere renter og ting i butikken bare, også inflasjonssystemet, men ellers så virker ting liksom på at det snirkler seg, går det litt sånn som det har gjort før, men man ser ikke alle disse, man ser jo ikke demografispørsmål, og man ser jo ikke det brette seg ut i hverdagen eller i samfunnet, det er et problem, men det er jo et kjempestort, liksom, et matematisk og et fremtidig problem, og det samme er jo det her med den lave krona, ikke sant? Du merker kanskje du drar på sydenferie, men alle disse tingene her er veldig usynlige i hverdagen, at liksom, ting glir av gårde, men det er jo helt, altså, det har jo aldri vært så ille med innriks. Jeg vet ikke, jeg tror at nordmenn er, vi er et klokt folkeslag, folk får med seg veldig mye, selv om de ikke nødvendigvis ønsker å flagge da, så er det liksom, det er som, vi lever bare en sånn merkelig tid der en del av de debattene vi trenger å ha, ikke blir, vi har dem ikke på grunn av at det ene standpunktet er ikke salongfeig, og at det har en for stor pris å ytre seg, liksom at jeg er frittalende,
frittalen. Liksom. Jeg sier ting som du kan lese i The Economist og Financial Times. Liksom. Det jo ikke sånn fra en annen planet med aluminiumsfoliehatt-type resonemanger, men liksom, det virker som at ordskiftet har snevret seg inn til at vi ikke klarer helt å ha en del av de debattene, samtidig som at nordmenn får det med seg. Og du ser, du ser liksom hvordan Arbeiderpartiet sliter nå. Det jo ikke akkurat det tillitsvotum fra velgerne. Det siste var jo at og det sjokket meg liksom, at nå har jo Arbeiderpartiet fullstendig mistet grepet på de høyskolerte, altså de med mastergrader og PhD-er, som jo har vært siden Gro en av alle deres aller viktigste svømmeblokker. Nå stemmer ikke folk med høy utdannelse på Arbeiderpartiet lenger. Det var fra akademikerne la ut den meningsmålingen. Så det er nok også folk får med seg at vi har utfordringer, at det gir de som har makt av skylda. Men spørsmålet er jo om det finnes noe alternativ, fordi norsk politikk har jo vært slik at du kan få hva du vil, bare du vil ha mer av det samme. Har Høyre noen andre løsninger? Yes, nettopp. Eller er det et valg der vi kan få mer liksom, lakrispiper og segwayer? Eller er det en forståelse? Altså, det er 8 år med borgerlig regjering der, som ikke har gjort noe lettere for gründere å sette i gang. Det har ikke vært noen initiativer der, og det har ikke vært noe sånt på at okay, Erna var ute og sa nå må vi lage litt flere barn. Er det initiativet, eller finnes det noen mer effektive måter? Så det var jo kjempepladask, sånn kommunikativt og PR-messig, var jo det feilet det fullstendig ja. Med den tiden også. Så en borgerlig regjering i 8 år har ikke fått til noen av de tingene her. Ja, men, hvis Høyre hadde vært verdig å kunne kalle seg et konservativt parti, så er det vi må gjenreise kjernefamilien. Det må vi. Mm. Og vi må skape insentiver for at folk skal danne stabile parforhold og holde seg sammen. Mens det funker ikke med statsfeminismen, ikke sant? Men Høyre er jo ikke et konservativt parti lenger, og det er vel altså, implisitt hele Ernas politikk. Og da hvis du har spurt Erna, er det et konservativt parti? Nei, altså, nå hadde du jo svart et eller annet. Ja, med altså legge på noen bindestreker, liberalkonservativt, ikke sant? Vi har ikke noen, ja, ikke sant? Men vi har ikke noen konservative partier i Norge i dag, mens det synes å være, liksom, når du ser på ute i Europa, så er det jo den høyresiden som vokser mest, og det er jo der du finner det, liksom, ikke alt er like spise og sånne ting, men det er jo der du finner mye blå konservativ tenkning, old school konservativ tenkning, og det at mediene hater på det, og at ingen gidder å skrive kronikker til forsvar for det, eller møte på Dagsnytt 18 for å forsvare de standpunktene, forandrer ikke at den meningsblokken synes å være voksende. Ja, det er jo så morsomt å se, vi diskuterte det, liksom det med, det er jo så gøy å se at den unge generasjonen som kommer opp nå, blant gutta 18-24, de er mer konservative enn noen generasjon før, du må tilbake til 1920-tallet for å finne en mannlig generasjon som er så konservativ, samtidig som at jentene er mer venstreliberale enn sine formødre. Og det skal vel skape mye moro og lødighet i datingverden når liksom dama er woke-liberal og mannen er liksom stålkonservativ. Jeg lover ikke veldig godt for stabile parforhold, med mindre man blir enig om ikke snakker politikk. Så du ikke det? Var det en undersøkelse du sa at sånn, kvinner, en helt avsindig høy andel av de spurte, jeg ville aldri date noen som hadde Joe Rogan som sin favorittpodcast. Som jeg er bare en sånn sinnssyk andel av veldig mange menn. Ja, men jeg synes det er litt sånn interessant. Jeg følger et par sånne podcaster, og det er liksom stadig flere av de gutta som bare sier nei, jeg har ikke tenkt å date, jeg har ikke tenkt å gifte meg, jeg setter min sjelefred alt for høyt, jeg har ikke tenkt å bli plyndret i en skilsmisse, jeg har tenkt å leve livet mitt uten disse greiene her. Og den der tanken om at en kvinne i dag koster deg 10 ganger mer enn det bestemora de gjorde, og du får en 10 ganger dårligere dame. Altså, hoflation kalles det vist, som er altså naturligvis ikke sant, men det er persepsjoner, ikke sant? Dette er jo, jeg tror det er litt sånn viktig, liksom, mannsutvalg og sånne ting, de fikk jo ikke med seg, for hva er det gutta sitter og ser på? De sitter jo ikke og liksom sånn der, Einar, har du lest den nye NOU-en? Det er ingen som leser NOU-er blant unge mennesker, men de sitter og ser på Joe Rogan, ikke sant? Og det er en ganske sånn, en kultur blant unge menn som er ganske skeptisk til det kvinner leverer i dag, og at det skaper naturligvis mye morsomme memes, men også mye personlig ulykke, vil jeg tro det.
kan vi jo si til unge menn der ute nå som har det standpunktet at nei, faen, dette her gidder jeg ikke. Altså, jeg vil jo si da, ikke mistrua. Altså, kjærligheten fortsatt der, det fortsatt mulig å få til. Men husk, den viktigste, den kanskje aller viktigste beslutningen man gjør som mann i hele livet, hvem man velger som partner. Og da sier jeg hvem man velger, for det ofte sånn vridd omvendt at det kvinner som velger mann. Det ikke noe sant. Nei, nei, men kvinner regulerer tilgang til sex, men regulerer tilgang til ekteskap. Og det må gutta huske også, og så har du helt rett at det finnes utrolig masse bra damer der ute, men vær litt nøye med hvem du velger, og vær liksom på vakt i forhold til såkalte røde flagg. Og det... Definitivt. Og det tror jeg at gutta har blitt litt mer voksne på. Mm. Og så er det jo enkelte som velger et annet liv. De er mer polyamorøse, og bare boller seg gjennom livet. Det virker som at det er en oppskrift på mental sykdom og veldig mye med fysisk mental lidelse gjennom livet, men det er mange som velger det også. Alt for mange sexpartner og tatueringer, så hold deg unna det, så går det bra.